En av våre store norske håndballstjerner som herjer i europeisk damehåndball, det er Marit Røsberg Jacobsen. Hun spiller til daglig på høyrekanten til danske team Esbjerg, og har nå tatt seg tiden til å være gjest her i Tett på. Det er jeg veldig glad for. Hjertelig velkommen, Marit. Tusen takk. Det er hyggelig å være her. Hvordan er det å være håndballspiller i Danmark når korona preger nesten alle verdensnyheter? Nei, jeg vil jo tro at situasjonen er lik også sånn som den er i Norge. Det er klart at det er litt spesielt. Vi har ikke så mye publikum på kampene, og man lever jo litt i en boble i form av isolasjon for å unngå smitte. Så klart det er litt spesielle tider, det er det absolutt. Du personlig har herja i den danske Bambusa-ligan, som ligan deres heter, og tross en liten skade som du hadde tidligere i høst, så har du vært på eller rundens hold, som dere kaller det i Danmark, hele 6 av 12 ganger. Hvordan har sesongen for deg vært så langt? Nei, det har jo gått veldig bra, og jeg er jo heldig som spiller på lag med så mange dyktige medspillere som sette meg opp i gode situasjoner, og i tillegg også så har jeg en rolle på laget som jeg er veldig fornøyd med, og der jeg får brukt mine kvaliteter. Så det har absolutt vært en veldig morsom sesong, og man gleder seg bare til fortsettelsen. Her i Norge så har vi nettopp fått vite at karantenebestemmelsene har blitt endret for de lagene som skal spille i Europa, men det har jo vært litt annerledes for dere i Danmark, hvor dere har fått spilt mot utenlandsk motstand, og særlig nå i helgen så ble det en spennende og jevn kamp hjemme mot Rostov Don. Vi må ta en liten titt på hva som skjedde på slutten der, Marit. For på stillingen 24-25 så får dere et 7-meterskast som du skal gå fram og ta. Du har selv skåret 2 mål tidligere i kampen, men det blir en bom. Det var jo ikke en dårlig straffe du gjør heller. Nei, det er klart at vi ligger under med et mål der, og så blir det en straffe. Og det er klart at man skulle jo helst sett den gå i mål, og man er jo skuffet etter en sånn miss, for det kunne jo ha berget poeng i en viktig kamp. Men på en annen side så må man jo også bare lære av det og få erfaring på det. Og så er jeg jo den som er en av de som tar 7 meter på laget, så det er også mitt ansvar, og jeg er glad for å ha det ansvaret. Og så får man heller lære av det og sette den i mål neste kamp. Du sier jo litt selv at skuffelsen er stor akkurat i det øyeblikket det skjer, men hvor lenge sitter en sånn skuffelse i kroppen? Ja, altså, det sitter jo selvfølgelig rett etter det har skjedd, og også noen timer etterpå så klarer du ikke å la være på å tenke på det. Men for våres del så spiller vi kamper 2 ganger i uka, og det er allerede kamp igjen i morgen og på søndag, så det kampene kommer så fort at man har ikke tid til å tenke alt for mye på det, og heldigvis så kommer det nye kamper hvor man kan revansjere det. Så jeg gleder meg bare til en ny kamp i morgen og en ny Champions League-kamp til helga. I går kom nyheten her i Norge for at det ikke blir noe EM, i hvert fall her i Norge og Trondheim, som du kanskje helt sikkert hadde gledet deg til å komme tilbake til for å spille håndball. Hvordan tok du den nyheten om det at alle egg ligger nå i kurven til Danmark? Nei, det er klart at man har lenge sett frem til et mesterskap i Trondheim, og for min del som spilte mange år i Byåsen nå, ville det jo blitt en skikkelig hjemmebane, men det er klart de signalene som vi har sett de siste dagene har jo tydet veldig på at det kom til å bli et nei, så på den måten var man jo litt forberedt på at det kom til å bli et nei, men det er klart man er skuffet og har gledet seg i lang tid til å spille et mesterskap på hjemmebane, men nå spiller vi jo også mange til daglig i Danmark, så det vil jo bli som en
andre hjemmebane da når mesterskapet ble her i hvert fall. Og så må vi jo bare nå håpe på at Danmark kan arrangere det. På landslaget nå så utgjør du en høyre kantduo sammen med Malin Aune. Hvis man skrur klokka litt tilbake i tid, så spilte jo dere faktisk sammen i Selbu. Da må vi ganske mange år tilbake. Hvor spesielt er egentlig at det er dere to som er på høyrekanten i Norge? Nei, klart det er jo litt morsomt og veldig spesielt at vi utgjør duoen i dag der. Og på den tiden så var jo jeg faktisk høyreback og Malin høyrekant, så da var det jo, jeg spilte passningen ut til henne i den tiden. Så, men vi har jo også spilt sammen i mange år på yngre landslag også, så det er klart det er spesielt, og det er godt å kunne samarbeide og være god venninne med noen du skal dele den posisjonen med. Nå vil jeg gå litt i røttene dine, Marit, fordi du er jo fra Narvik. Det er kanskje ikke noe håndballmekka. Hva er det som har gjort at du fikk den starten på håndballkarrieren som har senere vist seg å være veldig god? Uff, det er jo et vanskelig spørsmål da, men jeg tror jo det at jeg fikk lov til å drive med to idretter lenge. Jeg drev med både håndball og fotball i lang tid og tok det valget om å satse den ene idretten ganske sent da. Det tror jeg har hjulpet veldig på motivasjon og det å kunne drive på med litt sånn allsidighet også. Og så har jeg jo alltid elsket å trene og har et stort konkurranseinstinkt og en drive da som jeg alltid har hatt. Så jeg tror bare det er viktig å tenke at man kan bli så god man bare har lyst til, uansett hvor du kommer fra, og at man aldri må gi opp sine drømmer. Jeg er helt sikker på at du er et forbilde for veldig mange som liker å spille håndball i Nord-Norge, men du flytta jo relativt tidlig til Trondheim. Hvordan var det? Nei, å flytte så tidlig, det var tøft, og det var tøffere enn jeg også hadde sett for meg. Nå var jeg også heldig og fikk med meg tanta mi som flyttet sammen med meg, så jeg ikke skulle bo alene. Men fremdeles så var det tøft, og jeg er veldig familiekjær, men jeg angrer jo ikke på det valget i dag, og bruker å si til de som spør meg om råd, så bruker jeg å si at det er lov å ta sjansen og tørre å prøve å flytte, for det verste som kan skje er jo at man må flytte hjem igjen. Det var veldig kloke ord som også blir de siste i praten vår. Tusen hjertelig takk for at du kunne stille. Så blir det bare å ønske deg masse lykke til videre i Team Esbjerg med kamper allerede i morgen og til helgen. Så gleder vi oss forhåpentligvis da at vi får se dere spille håndball-EM i desember. Vi krysser fingrene vi også. Så får du kose deg videre i Danmark, Marit. Tusen takk.